For få dager siden gikk utskave utover verden at Adolf Hitler, det tyske rikets fører og rikskansler, hadde funnet heltedøden på sin kommandoplass i Berlin under den historiske kamp han førte for å hindre den bolsjevikiske ødeleggelse av hans fedreland og av Europa. Den harde kjensgjerning vi står overfor er således at av det europeiske kontinents befolkning på rundt 500 millioner mennesker er 300 millioner under Moskvas herredømme, og minst 100 millioner til er halvveis behersket av kommunismen. Det kommunistiske spøkelse som Marx og Engels i 1847 manet fram i det kommunistiske manifest, er i sannhet i det herrens år 1945 blitt til en fryktelig realitet. Jeg har nå i 15 år utøvet politisk virksomhet i dette land, etter at jeg i mange år hadde oppholdt meg i Russland og ervervet meg et grundig kjennskap til Russland og til bolsjevismens vesen og mål. Jeg vendte tilbake til Norge for å gjøre hva jeg kunne for å hjelpe til å berge mitt folk og fedreland gjennom den verdensstormen, verdenskrigen, verdensrevolusjonen som jeg med uhyggelig klarhet så komme. I alle disse 15 år har jeg urokkelig fulgt en klar og ubrutt linje, nemlig å søke å redde det norske folk fra krig, kaos og kommunisme, og å sikre Norges plass og innsats under de omveltninger og nydannelser som var under utvikling. I 1932 avslørte jeg for Stortinget den landsforræderske virksomhet til kommunistene og enkelte av Arbeiderpartiets ledere. Ved 2/3 flertall ga Stortinget meg rett, og massen av folket var av samme mening. Men med den gamle partipolitikk var det ikke noe positivt å utrette, ikke mulig å skape noe nytt og sterkt som kunne stoppe den skjebnesvangre utvikling. Tvert imot, partipolitikken og klassekampen bare påskyndet utglidningen. Man måtte derfor bryte over tvers med partipolitikerne og danne et nasjonal samling, for i det minste å kunne klart og uavkortet hevde en sunn og sterk linje i nasjonens livsspørsmål, og organisere en fast politisk kjerne som de positive krefter kunne samle seg om når oppløsningen kom. I 7 år førte vi i nasjonalsamling med all vår kraft en konsekvent kamp mot kommunismen, og for å holde Norge utenfor krigen, som vi klart og tydelig så kom nærmere år for år, til slutt dag for dag. Norge nøytralt var et av våre mest brukte slagord. Vi har alltid hevdet Norges og det norske folks interesser. Vi har vært i den stilling at vi har kunnet vareta de norske interesser like over okkupasjonsmakten. Ulike bedre enn noen annen norsk myndighet ville vært utenom til. Vi har også alltid stått fast på det standpunkt. Norge er et fritt, selvstendig, delig og uavhengig rike. Hvis suverenitet er bare midlertidig innskrenket ved en militær okkupasjon. På vår side har vi den hele tid ansett en okkupasjon som en fredelig og ikke fiendtlig besettelse. Hvis erklærte formål var å sikre freden i Norden og Norge mot angrep, og derved yte de skandinaviske folk sikkerhet for at deres land ikke ble slagfelt og kanskje skueplassen for den frykteligste krigshandlingen. Vi oppnådde også okkupasjonsmaktens, så vel der Führers som den tyske riksutenriksministers og reichskommissars gjentagende ganger avgitt offisielle erklæringer om at når denne oppgave var uttømt, skulle Norges selvstendighet gjenopprettes i videste omfang. Denne vår politikk har vært og er overensstemmende med Norges nasjonale interesser og varetagelsen av folkets eksistens. Også i virkeligheten i samsvar med hele det norske folks nøytralitetsvilje, som hverken ønsker krig eller bolsjevisme. Den har også en logisk og naturlig fortsettelse og konsekvens av nasjonal samlings iherdige og vedholdende kamp i årene før verdenskrigen for å redde Norge fra krigen og kommunismen.